Her da. Han kom ta, han kom ta. Unnskyld. Så sier du, hei, hei, fy, fy, sier du. Hvorfor kjører du? Du må gå over fotgjengelfeltet. Sorry, ass. Jeg visste ikke det fra bolig. Jo, du vet det. Fy! Man kan ikke sykle over fotgjengelfelt. Kjøre over, liksom. Fy, fy. Han er fra Bodø, du. Ja, Bodø, ja. Da er du unnskyld. Fy, fy, ja, greit. Sorry, ass. Ja. Kan du bare ta på direkten to stykker som kommer her? Bare stopper dem. Hei, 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 fy! Det er ikke rommet to. Hei, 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 fy, fy!